President, komiteen har behandlet representantforslag 174 S fra Borghild Tenden og Trine Skei Grande om å fastsette et mål om 25% reduksjon i næringslivets administrative kostnader knyttet til regler og skjemavelde innen 2012. Stortinget har ved en rekke anledninger behandlet forslag av denne typen. Noe forskjellig i formen, men alle går ut på å redusere de administrative byrdene for næringslivet. Særskilt de små og mellomstore bedriftene som er utsatt som følge av at skjemaveldet selvsagt er spesielt tyngende for disse. Komiteens flertall tilrår at forslaget vedlegges protokollen, og vil sikkert nærmere begrunne sitt forslag når disse talere kommer. Jeg vil derfor begrunne hvorfor Høyre, og så vidt også en samlet opposisjon, mener at det nå må være tiden for mer aktive grep enn bare å vedlegge dette forslaget protokollen. Jeg henviser i den anledning til det eneste komiteen er enige om i merknader, og det er at de er enige om at det må bli fastsatt et kvantifiserbart mål for forenklingsarbeidet, og er enige med forslagsstillerne i at et slikt mål må skape en merkbar og målbar endring til det bedre i bedriftene sin hverdag. Ja, det er det dreier seg om, men det er på dette området det dessverre ikke skjer noe. For næringslivet har over lang tid krevd reduksjon i bedriftenes administrative kostnader. De som var til stede på Småtinget i Alta i august 2010, ville høre et unisont rop fra de små og mellomstore bedriftene, som er minst rustet til å håndtere dette byråkratiet, om at nå må noe skje. Og det har kommet signaler fra regjeringspartiene. Vi har hørt næringskomiteens leder si til media at han er positiv til opphevelse av revisjonsplikten. Den vil bety ganske mye. Han kaller det unødvendig ekstra utgifter for kreative mennesker som driver sin egen bedrift. Det er meget godt sagt, Jeg må bare gi min tilslutning til dette. Og derfor er det slik at det samlede politiske klima mener at man må få i gang forenklingsarbeider. Men det står stille. Og bedriftenes ressursbruk knyttet til etterlevelse av regelverket har holdt seg uforandret fra 2006. Det har ikke vært noen reduksjon, det har snarere vært en liten økning, slik at utålmodigheten begynner å bli større. Og det er helt opplagt at når folk ser dette, så er det et hinder for en ting å starte næringsvirksomhet, men også det å drive det videre. Og jeg gjentar igjen at småbedriftene er den mest utsatte gruppen ved dette. Nabolandene våre, de greier det. De greier å fastsette mål, og de greier langt på vei å oppnå målene. Danmark har redusert med 20% etter at de fastsatte et mål på 25%, og i Sverige har de også hatt en betydelig fremgang. Og statsråden, han har også vært ute og sagt at han tallfester en reduksjon i de administrative kostnadene, og har snakket om 7 milliarder kroner. Det mener jeg ville være en god begynnelse, men dessverre så er det ikke satt noen tidsfrist for dette. Jeg hadde håpet på at statsrådens svarbrev i forbindelse med dette dokumentet kunne antydet noe om det, men så har ikke skjedd. Men uansett, nå haster det virkelig med å komme i gang. Jeg tror ikke man kan oppholde næringslivet med godt snakk lenger. Vi er blitt liggende veldig langt etter, og troverdigheten til norske myndigheter om at det er mulig å få til en reduksjon, den mener jeg er svekket ved at det nå har tatt så vidt lang tid. Så det å fastsette et konkret mål er viktig. Men det må også være realistisk, og derfor har vi fremmet et litt annet forslag enn det som kommer fra forslagsstillerne. Det er ikke bare å skrike ut hva som skal skje, man må også ha en realistisk oppfatning av når dette kan være gjennomførbart. Så jeg fremmer da det forslaget som Høyre har fremmet i denne innstillingen. Takk.